Her i Stockholm, Stokey, som jeg pleier å kalle det, så koser vi oss. Joe Biden stole my erection, and I have to tell you, I'm still president, you will believe me. Hei alle sammen, og velkommen til Parodiduellen. Mitt navn er Hasse Hope, og dette er altså programmet der jeg sitter og parodierer sammen med andre folk som elsker parodier. Hvis dere har lyst, så kan dere trykke på abonner, pling i bollen, og kommentere og gjøre sånne ting som YouTube elsker. Dere vet hva dere må. I dag har jeg med meg en splitter ny gjest. Hans fornavn er Ruben. Hans etternavn er Kvålseth. Tilsammen så blir det Ruben Kvålseth. Ja, hei! Halla! Hei, sånn, hei! Så hyggelig at du er med, Ruben. Ja. Har du lyst til å fortelle litt om deg selv? Ja, altså, jeg driver jo med parodier da, og revy, og er i den sjangeren der. Det har jo blitt noen parodier opp igjennom. Da har vi kommet frem til prisen for årets gjennombrudd, eller årets nykommer, som den da het i mange år før den skiftet navn da. Vær så god, Martin Kolberg. Ja, dette er Martin Kolberg, Arbeiderpartiet. Ja, den satt i sikringsboksen, dere! Hva er din origin story da? Ikke sant? Spider-Man har det, ja. Iron Man har det. Hva er din origin story? Jeg tror den første jeg gjorde, da tror jeg var kanskje sånn 14-15, da gjorde jeg Kjell Magne Bondevik. Vi ville ikke tilbake til der vi var for noen år siden, med en kjempestor arbeidsledighet. For da var jo han statsminister, og hadde en måte å snakke på, som var, det var en slags utvannet Molde-dialekt, som ingen andre har. Og som, han var jo veldig aktuell, nå er ikke han aktuell, så det har jeg ikke gjort på mange år, men i 2020, da var det ikke så mye man kunne gjøre, men man kunne parodere Donald Trump. Det var jo en periode... Gavpakke. Ja. And I have to tell you, it's unbelievable, I gotta tell you, you're so great, you're such a great guy, and I have to do like this on the chair, it's so great. One of a kind, I love the cameras, you have the cameras, I got it, you look like a porn star from the 80s, and it's so great, you look like the porn star, I love the porn stars, and I have to tell you, Joe Biden stole my erection, and I have to tell you, I'm still president, you will believe me. Jeg tror man kan høre parodien på han i sikkert 40 år til. Kan du lære meg din Trump? For det har jeg prøvd på i alle herrens år. Jeg tror en ting er å legge inn litt... hvis han sitter, så sitter han alltid sånn, langt frem. Og så håndbevegelsen er litt sånn, og så sånn, eller frem. Og så mye sånn der, unbelievable, and such a great guy, and it's so this strange way of talking like this. Such a great guy. It's horrible, I get to tell you, it's horrible. It's horrible, I know it's horrible. And you're a nice guy, you're a very nice guy, and you're a very, but you're horrible. Han kan ofte si veldig sånn positive, negative ting om hverandre. I love fake news. Faen! I never smile. Ja da. Men jeg satt også sånn, skjønner du? Du satt også sånn? Veldig lenge satt jeg sånn. Du tar for deg mye politikere? Ja, det har jo blitt en del politikere, og det er litt tilfeldig. Jeg var omviser på NRK, og så var jeg med på internrevy på NRK, og da gjorde jeg i 2007, han er heller ikke aktuell lenger nå, men da gjorde jeg Geir Helgesen, som hadde ansvar for Nobelkomiteen og alle disse valgtalene som går opp og ned, alle disse tingene. Og det er bare 101 dager, 23 timer og 50 minutter og noen skarve sekunder til ja, det. Valglokalene åpner over hele landet. Det blir enormt! Vi gleder oss! Og Jens Stoltenberg var jo også veldig aktuell. Han er jo litt sånn artig å snakke med, fordi han tror jeg vet at han er litt tydelig. Og derfor så begynner han ofte veldig, veldig tydelig, og så går det gjerne på slutten. Og så er det utrolig viktig å være med i. Arbeiderpartiet, og kort på alt sånt. Erna Solberg er kanskje litt mer sånn, litt sånn snurt. Ja. Altså, jeg tror faktisk ikke det. Jeg har ikke gjort noe galt. Altså, jeg er så lei av det. Den der, jeg tror faktisk det. Høyre, litt sånn irritert av dem å stå her nå, for jeg har så utrolig mye annet å gjøre. Han måtte litt på pause etter at han døde, men jeg har tatt den litt frem igjen. Jeg kan bruke Rolf Wesenlund. Ja, for det er veldig hyggelig. Der er det, ja, gamle guttene. Der har vi TV. Jeg ser TV. Ser du TV? Han gjør det. Ja, det er tydelig. God dag. God kveld i stuen. God stall. Der er du. Hans Ope. Jeg har sett han mange ganger. Jeg ser. Jeg har sett den før. Jeg ser deg. Han har et eller annet fascinerende med stemmen. Ja, veldig. Hvor det både bare det glir over, og det er hå. Ja, det er det. Jeg kan snakke om 10 ting på 1 sekund, og mange, ikke sant? Herregud, det er så mange. Det er veldig mange. Vi har gitt hverandre en ny parodi som vi skal lære til i dag.
Og det betyr at det kan gå til helvete, men det kan også gå til himmelen hvis vi har nailet det. Du ville at jeg skulle prøve meg på herr Nakstad. Ja. Han har jo vært på TV hver eneste dag et helt år, og burde jo sånn sett være et parodiobjekt. Det er veldig bra. Man vil komme med god informasjon som tilpasset de som trenger informasjonen. Men vi forventer selvsagt ikke at folk skal sitte og lese disse forskningsrapportene alle sammen. Å, faen dette her! Ok. Jeg må høre mer. Ja, det er klart at det er jo vanskelige tider vi lever i, og det er jo klart at jeg har fått mye oppmerksomhet i siste halvdel. Det er klart at nå for FHI og ikke minst helsedirektoratet, så er det jo det er mye man skal gjøre. Og så har jeg litt sånn whiplash som jeg fikk i år 98, som gjør at jeg alltid er litt på skakka her. Det går helt fint, for jeg har et såpass godt utseende at det veier opp for resten. Så, ja. Ja, det er veldig bra. Det er noe der. Jo, det er absolutt inne på noe der. Åh! Ja, kjempebra. Og så har jo du da også fått en hjemlekse. Det er en helt annen type person. Ja. Det er Vegard Harm. Ja, han er jo også, burde jo også være mulig å parodere, men han er, ja, jeg har gjort et forsøk. Det er ikke bra. Nei da. Ja, jeg har tatt meg i dag, har jeg tatt meg litt av væske med en liten betta med nøkkelost, eller key cheese, som jeg liker å kalle det. Men du skjønner at her i Stokke, eller Stow Key, som jeg pleier å kalle det, så koser vi oss. Men ja da, vi gjør det fordi at vi har, nei, ja, noe sånt. Du skjønner, jeg prøvde å få inn det der Vestfold-greiene. Ja. Ja, ja. For det er ikke bare å liksom skrable i vær, men han legger inn litt sånn der Vestfold. Ja, for han legger inn både Vestfold og amerikansk. Ja. Og der, ja. Dette humortoget kan ikke stoppes. Det går i 540 km i timen, og nå skal vi inn på en stasjon som heter Parodiduellen. Vi setter i gang. Vil du eller vil jeg begynne? Ok, jeg kan begynne. Bra. Ok. Ja. Skal prøve å gjøre den uten å si noe? Ja. Gjør det, vet du. Gjør det bra, vet du. Skremmer den? Nei, men vi liker skummel. Er det Otto Jettersen karakter? Nei, det er ikke Otto. Trond Kirkevold karakter? Nei, det er ikke Trond. Hvis jeg sier at vi flyr mye, da, vet du, så er det kanskje lettere. Å, fytte grisen! Det er Bjørn Kjos. Ja, det er Bjørn Kjos. Se på det gliset der! Det er 100%. Ja, det er, men det var ikke så litt. Sitter du godt? Ja, jeg sitter bra. Ja. Enda er så langt. Har du god plass til beina? Ja. Ja. Jeg skremmer den! Ja, rett nå! Ok. Ja, vi ser jo for så vidt at det er en flink spiller som sitter her. Han har jo forsøkt seg flere ganger opp gjennom året. Men vi har jo en norsk verdensmester som kan fort finne på å gjøre det ganske skarpt i den turneringen her. Ja, jeg vet det. Det er Hans Olav Lahlum, det er veldig bra. Det er nesten... Det er ikke Hans Olav Lahlum! Det er Torstein Ba. Det er min kjære vene. Ja, det er ikke det samme. Nei, det er ikke samme person. Det som er gøy er at Lahlum og han har veldig lik måte å være på. Ja. Så det var ikke dårlig etter deg det hele tatt. Nei, men det var feil. Ja, det var det. Ja, han har vi hatt før. Det er jo bare vekk med han. Han har vi hatt. Vet du hva? Vi holder oss kanskje litt i samme område. Det er helt fantastisk å være meg. Å være så rik. Å være fra Porsgrunn. Det er ikke mange forunt. Jeg har hatt et forferdelig år, 2020. Det er grusomt. Jeg har tapt 0,004% av formuen min. Jeg ligger i fosterstilling nå siden mars i fjor. Og bare tatt penger. Petter Stordalen! Ja. Fantastisk. Jeg elsker det når det er god stemme og god tekst. Ja, det var jo sånn at vi har jo laget disse sendingene her på TV2 i mange, mange år, og det er klart at jeg har jo også blitt flink til å parodiere. Jeg har jo for eksempel en fin gnatt. Nå skal vi jo sette over til en ny sending på denne kanalen her, og det er jo da litt sånn ekstra when you have the American teams here. Ja, det er Marius Skjelbæk. Det er Marius Skjelbæk. Ja, og den metadelen der. Det er Inception. Ja, det er veldig sånn paroderer. Ja, nei, men det er fint det. Ok, det her er noe gammelt. Her var det grusomme folk. Her var det mye folk. Yngvar, det er kamera. Ja, men det er,
Det sånn det vet du. Makkeren til Yngvar Unne. Ja, Tor Erik. Tor Erik. Tor Erik. Den drita bra. Ja, det ikke så mye behøver å si. Vi har vært gjennom masse vært med en reise, Ruben. Ja, vi har det. Vi har det. Mm. Tusen takk for at du ville være med her. Du har et vanvittig talent. Dere som sitter her hjemme, dere kan, hvis dere har lyst, kan dere abonnere, trykke på bjellen, dere kan kommentere, og dere kan komme med forslag til gjester, forslag til nye parodier, og bare komme med tilbakemeldinger. Dere vet hvordan det funker. Vi ses i neste episode.